Abbedissens slør I Lombardiet lå det et kloster som var berømt for sine fromme innbyggere. Blant nonnene var det en ung kvinne som for det første var usedvanlig vakker, og for det annet hadde en rik og mektig familie. Hennes navn var Isabetta. En dag mens hun sto ved gitteret for å snakke med en av sine slektninger, falt hennes øyne på en kjekk, ung mann. Som var kommet dit sammen med ham, og det gikk ikke bedre enn at hun ble forelsket i ham. Han var også flink til å bruke øynene, og det tok ikke lang tid å konstatere at hun var meget vakker. Resultatet ble at han snart var like inntatt i henne som hun i ham. Men siden deres kjærlighet var håpløs, gikk de lenge hver på sin kant og fortærtes av kjærlighetens framme. Inntil mannen omsider fant på en utvei slik at han kunne slippe inn til sin elskede. Han forela planen for henne, og hun var straks med på den. I den tiden som fulgte, var de derfor sammen adskillige ganger til begge store tilfredshet. Men en natt da han skulle til å gå, var en av de andre nonnene tilfeldigvis i nærheten og oppdaget ham akkurat mens han tok farvel med sin elskede. Hun fortalte straks flere av de andre hva hun hadde sett, og de tenkte først at det var best å melde fra til abbedissen, Madonna Usimbalta, som gikk for å være en meget hellig og gudfryktig kvinne. Da de hadde diskutert saken, kom de allikevel til at det var bedre å vente til elskeren kom igjen, slik at de kunne føre bevis for sin påstand, ellers kunne den skyldige bare nekte at hun noen gang hadde hatt en mann hos seg. Og da kunne hun ikke straffes av mangel på bevis. De ble derfor enige om ikke å si noe foreløpig, men heller skiftes på om å holde vakt for å være sikre på å gripe de skyldige på fersk gjerning neste gang.